Hei alle sammen, og velkommen til en oppdateringsvideo på kanalen. Jeg Vegard, Tobias ikke her nå. Men det som greia det at vi beklager at det ikke har vært videoer oppe på et par dager nå. Det skyldes da at det har vært ferie. Og vi trengte rett og slett bare å ta et par dager av. Vi kommer til å, fra nå av, så kommer vi til å gå tilbake til regelmessige videoer. Det skjer veldig mye spennende, liksom Nordic Screen-serveren, vi har fått lov til å være med på den med Truls og Mitch the Captain og flere andre Nordic Screenere. Som også litt spennende, sin singleplayer vanillaen vår kommer til å fortsette på den serveren med alle disse andre YouTuberne, som utrolig spennende for oss. Vi har styrt å holde på med en vloggkanal, han skal legge ut en fast vlogg hver lørdag. Gå og abonner på den, linken vil være i beskrivelsen her nede. Det var egentlig alt jeg skulle si. Tusen takk for at dere holder ut med oss, og vi snakkes nærmeste video i morgen. Ha det bra!